Sånn. Og så var det som du da gjør, det er å ta slegga, da. Slå den i stykker. Du behøver jo ikke akkurat å slå meg inn i neste måned, men et kontrollert slag, slik at du innser at lokket kommer til å bli knust. Jeg holder meg for øynene, så jeg tenker det snur til stedet. Si fra når du slår. Er du klar, da? Ja. Du må holde bukken. Ja, ja. En, to. En gang til. Ja. Der gikk han. Du ser, det er ikke noe. Ingen skjeva. Dette burde egentlig bare vært et demonstrasjon på hva det lite farlig dette er. For. Du får det jo trygt, da. Det er som bare et lite bomb. Det er bare et lite bomb. Du kjenner ingenting i det hele tatt. Hvis du har lyst til å prøve, kan vi gjøre det. Ja, jeg er med. Hvis du, det så jo så ikke umulig ut, men du har lekerblokka. Eller kan du bruke den? Ja. Kan du bruke den? Ja, altså, det som du...